Etter at datteren min Anna dro hjemmefra for å studere, har vi ringt henne hver gang kom en ny episode Game of Thrones. Vi elsker den serien. Nå har jeg lyst til at vi skal dra til Dubrovnik, hvor serien blir spilt inn. Da kan vi også dra på middelaldermiddag, som Anna kommer til å synes er skikkelig harrig. Men det er en del av opplevelsen.